Ja, liker de huset? Ja, det er pent. Skulle gjerne hatt det slikt, kanskje? Ja. Ja, tror du ikke det kan bli mulig, da? Nei, det tror jeg ikke. Det er jo vanskelig å få huset der. Ja. Flere eksempler på boligproblemer. Vær så god. For å komme inn på studenthjemmene i Oslo, så må man ha studert ferdig 80% eller 90% av studiet. Det har ikke jeg. Jeg har bodd 3 måneder på et kontor i en sovepose. Og der bor du fortsatt? Der bor jeg fortsatt. Ja. Hvorfor ikke legalisere og ta i bruk, okkupere tomme hus, slik det har vært tillatt i England helt siden Robin Hoods dager? Ja, men det som er poenget for meg i alle fall... For deg, det er ofte gjennom deg! Ja, jeg mener, hvis jeg skal hjelpe dere, ikke sant, så er ikke poenget for meg å gjøre det mulig for deg å okkupere hus. Det er å gjøre det mulig for deg å få et hus som du slipper å okkupere. Men det skjer jo aldri. Ja, men det skjer jo ikke! Her er det snakk om et hus å bo i, enten å okkupere eller ikke. Det kan skje. Slutt å rive hus før du kan love å bygge opp et nytt! Og der må vi sette strek, fordi våre 40 minutter er gått mot slutten. Okkupere! Det er tilfeldig valgte eksempler på den totale tyske ødeleggelsen av nordnorske byer og bygder. Alle hus var svidda. Det var den brente jords politikk, og folk måtte finne tak over hodet som best de kunne. En mann forsøker å finne seg til rette blant ruinene. Kan noen gjette hvilke følelser som fyller ham der han går og ser generasjoner slit lagt i grus? I dag bor han og familien hans i denne vesle kassen, og har til og med fått en annen familie som leieboer. Under denne båten bodde 12 mennesker hele vinteren igjennom. Etter krigen hadde nordmenn flere drømmer og færre boliger enn noensinne. En mann som ville gjøre noe med dette var Einar Gerhardsen. Gerhardsen, statsministeren som for alltid vil bli forbundet med gjenreisningen av Norge. Som vi i krigens dager sto sammen i en negativ motstandskamp for å vinne landets frihet, skal vi i fredens år sette kreftene inn i positivt skapende arbeid for å bygge landet. På et av dagens møter talte statsminister Gerhardsen, som understreket at drankere er sabotører i en tid som krever at vi stiller alle våre evner og krefter til rådighet. Økt produksjon vil løse alle våre økonomiske og materielle problemer. Så å si alle bedrifter i landet er knyttet til gjenreisinger. En må ta den lange og besværlige transporten med i beregningen når en skal bedømme tempoet på omkostningene i gjenreisinger. Det er noe av en sannhet at det ville være lettere og billigere for landet å gjenreise Marokko. På kurset blir det tatt opp aktuelle planleggingsoppgaver som blir gjennomdrøftet med både byplaneksperter, trafikkeksperter, vann- og kloakkingeniører, landskapsarkitekter, sosiologer og meteorologer. Undervisningen er lagt opp med både foredrag og gruppearbeid. Man malte og man malte, og det viste ganske kort tid at malingen holdt ikke. Gerhardsens byggemål ble ikke oppfylt mer enn halvveis i 5-årsperioden. Men ikke et øyeblikk angrer jeg på den linjen vi valgte. Selv om industrien maste, skolefolk maste, og de nygifte maste. Et økende antall nordmenn i byene førte til boligmangel, og 2. verdenskrig gjorde situasjonen verre. Men takket være innsatsen til Gerhardsen kunne vi se noe lysere på drømmen om vårt eget hjem. I tillegg til myndighetenes innsats mot boligkøene ble det på privat initiativ lansert et hus. Selvåghuset. Selvåghuset er et ulovlig ingeniørtegnet hus til en rimelig penge. Disse bildene viser det sikkert mest omdiskuterte nybygg i Norge etter krigen. Selvåghuset på Ekeberg i Oslo. Huset er kommet på om lag 30 000 kroner, og inneholder 2 leiligheter av 3 værelser, kjøkken og bad.
Vi har vært offentlig befaring av huset, og her tar ingeniør Selvåg imot gjestene. Det jeg har gått ut fra summen 13.000 og forsøkt å lage en så høyverdig bolig som mulig innen denne rammen. Og her ser dere da resultatet. Men dette resultatet er jo et helt igjennom ulovlig hus. Yttervegger av bindingsverk skal ha 4 lag panel og 4 lag papp. En god vegg kan lages av 2 lag panel med mellomliggende isolasjon. Rommet må ha en høyde av minst 2,65 meter. Senk takhøyden fra 2,65 til 2,30. Da vil en få en treromsleilighet på det samme som en toromsleilighet koster. Jo, jeg liker meg godt her, og soveværelsene er bra. De snakket så mye om de skråtakene, men vi har i hvert fall aldri vært plaget av det at vi er skallet i taket. Selvåg har satt spor etter seg også i avisspaltene. I kjelleren hjemme har han over 200 bind med avisutklipp. For og mot Selvåg er det en betegnende titel. Jeg har